Her har vi en litt spennende nyhet. Det rett og slett det endelige produkter som Giorgio Meyer har utviklet sammen med Sabian. Og Geir, fortell litt om dette her. Dette har vi jo sett før. Ja, det har vi sett før. Giorgio hadde med seg en sånn i veska si til Norge når vi gjorde noen kliniks her for å presentere pedalen som man har, Perfect Balance. Og jeg hadde sett den før litt på nettet, men nå den her ferdig. Og det en hoop crusher som legges på skaptromma og gir da en effekt som sammen med en dyp skaptromme så har en veldig feit dyp skaptrommelyd kombinert med en litt elektronisk typ inspirert sound som kommer ut fra det, som Giorgio da en stor eksponent for. Og så kan du variere også hvor lang klangen din du kan tighten opp med de klemmene. Kan du vise de klemmene? Ok, det kommer med tre sånne clamps som da har forskjellige tension, kan du si. Du bare hooper inn på her. Du kan ta den lenger inn på, så får du tre presser lenger ned. Og så videre. Du har tre sånne. Det kan du da variere, da, og hvor mye spenn du skal ha på den, så får du enten lengre eller kortere effekt av hoopcrushen. Når kan vi vente deg også her i Norge? Når kommer de på lager? Når kommer det her på lager i Norge? Ja, den her allerede på lager. Og så det bare å kjøre på. Wow, vi gleder oss til å komme hjem til Norge.